Hagen er tilbake der det hele startet, i en Rimi-butikk. Nå skal han gå undercover. Her skal han holde styr på de ansatte en hel dag for å se om mye har endret seg siden den gangen han styrte skuta. Jeg er jo spent. Spent på å se hvor mye som egentlig er igjen av Hagenånden. Det som er problemet er jo at det er et så fryktelig velkjent ansikt i Rimi-butikken, og så jeg regner jo med at de vil oppdage meg rimelig fort. Og da blir det nok stor oppstandelse, tror jeg. Kanskje det også lager en statue av meg i makaroni eller noe sånt, men det blir fort veldig pinlig for en som er såpass ydmyk som meg. Ja, jeg tenkte vi kunne starte med å vaske litt gulv. For du vet da det viktigste med det å drive butikk her? Ja, det vet jeg veldig godt på, sant? Det er nemlig å tjene penger. Ja, men det aller viktigste er kundene. Eller kveget, som det er å ville, flere kaller det. Ja, altså, kundene skal møte en pen og velholdt butikk. Ja, men hvis det er litt mer frisittet på gulvet, så beholder man jo kundene lenger inn i butikken. Men vi kan kanskje finne noe annet å gjøre, da. Enn å vaske gulv. Så du kan kjempe på om du gjør det. Mye har skjedd i varehandelen siden Hagen drev butikk. Og avstanden til kundene har nok også blitt litt større. Kjøper folk dette her? Altså, hvor er trøflene? Hvor er lerketogene? Men Hagen prøver så godt han kan å finne tilbake til gamle kunster. En viktig side ved butikkdrift er å sette seg inn i varesortimentet. Noe Hagen viser seg å beherske til fingerspissene. Du, skal ikke pause du nå? Det har vært her en halvtime. Åh, det viktigste kassa er å være hyggelig mot kunden. Ja, men da synes jeg egentlig at de bør være hyggelig mot meg først. Nei, men det er hyggelig uansett. Å være kunde og ikke være hyggelig, det er en riktig bobby. Ja, du får være hyggelig du da. Ja, hei. Det har blitt meg fortalt at jeg må være hyggelig. Så hvordan går det? Ja, jeg ser du fant svinekoteletten, ja. Det er ikke første gang du har funnet mandag underveit det på, sa han at du må ikke bare spise, du må huske å drite. Og det blir 150 kroner. Der, ja. 150 kroner. Du kan ikke bare ta pengene. Jo da, det kan jeg. Nei, det kan du ikke. De skal hit til. Ja. De skal i kassa. Det er en riktig mobbing. Nei, altså, vi var i kassa, og så tok han penger fra kassa i sin egen lomme. Og mens Hagen venter på å bli hentet av politiet, benytter han sjansen til å komme med den store avsløringen. Jeg har faktisk en liten avsløring å komme. Jeg har nemlig ikke vært helt ærlig. Nei, du, det er skjønt. Det blir... Stenrik Hagen. Hvem er det? Rimi Hagen. Det er jeg som er sjefen. Og dette er faktisk et TV-program. Så dette er undercover boss. Og som belønning så blir det et spa-opphold. På meg? Nei, på meg. Så you're fired. Get out. Er ikke det The Apprentice, da? Du